Først på onsdag så er det selve kongeetappen her i Pyreneene. Det er denne drepende etappen på 197 kilometer. Og i går så hadde man da det som heter L'Etappe de Tour, hvor mange tusen mosjonister syklet denne etappen. Og som gjester her hos oss i FOA i dag, så er det da Steinar Sønsteby, som er sjef i Atea, og markedsjefen i samme firma, som heter Dag Fotstad. Dere syklet i går. Hvordan var det? Det var faktisk tøffere enn jeg hadde tenkt, altså. Det var nesten 5000 høydemeter, fire drepende fjell, og selv om Tourmalet nok var det tøffeste, så ble det tøffere og tøffere. Og så var det jævlig kaldt. Dag, du har syklet Trondheim-Oslo mange ganger, også sammen med Steinar. Forskjellen på Trondheim-Oslo og en etappe i Pyreneene? Så nå er Trondheim-Oslo drøye 50 mil, og dette er ca. 20, men utfordringen er nok hakket vassere med så mange høydemeter, to HC-kategorier og to første kategorier. Det er tøft, så prøv det. Hva endte opp? Hvorfor gjorde dere det? Nei, altså det her, vi har utfordret de ansatte siden 2006 egentlig på å være i aktivitet, og sykkel har blitt vår greie, og når jeg fylte 50 her i februar, så kom utfordringen i retur, og sånn startet det, og det ble avsluttet i går på en kald måte. Du hadde ikke noe valg? Jeg hadde ikke noe valg. Fortell litt om sykkel i din bedrift. Der er det et enormt sykkelmiljø. Ja, vi var nesten 500 ansatte og samarbeidspartnere som syklet Lillehammer Oslo i år. Vi har gjort det siden 2007, og det begynte jo egentlig litt med alle de sendingene dere har gjort. Fantastiske sendinger forresten. Takk for det. Og det appellerer fordi sykkel gjør at man kan ha med folk fra mange forskjellige nivåer, og sånn begynte det i 2007. Ser man noe på sykefraværet også? Ja, det kan vi i hvert fall si at indirekte så påvirker dette sykefraværet. Vi hadde gjennomsnitt i Norge ca. 8% for 3 år tilbake, og har vært nede på 1,7 på siste måling, som er det beste for et selskap notert på Oslo Børs. For sykkel er et viktig element i det. Men hvordan har du blitt mottatt da? Jeg har hørt at Atea er egentlig Norges største sykkelklubb. Ja, det tror jeg faktisk det er, i hvert fall hvis du ser på bedriftsidrettslag som sådan. Så det er alltid en utfordring. Vi er 1500 ansatte nå i Norge, og man skal prøve å ha aktiviteter for alle, og det har vi. Selv om sykkel har blitt den største, så har vi mange andre aktiviteter også, men det er dette som samler klart flest. Jeg har også hørt at det på et tidspunkt var en sykkelbutikk i resepsjonen på Atea. Nei, jeg tror egentlig at Dag er Norges største sykkelforhandler, og det blir ikke noe mindre, så ja, det er bra aktivitet rundt sykkel. Kjempespennende, takk for at dere var med. Nå skal vi, er dere forresten glad i foie gras? Ja, altså det tar vi gjerne imot. Trenger det kanskje etter gårsdagens økt? Ja, jeg håper det blir en bra middag i kveld, det synes jeg vi fortjener. I morgen på den 15. etappen så starter altså etappen i hjertet av der det produseres foie gras. En produksjonsmåte som i mange år har vært meget omdiskutert.